Det norske institutt her i Roma har gjenåpnet sine dører etter en omfattende fornyelse. Katolsk NO har vært på besøk for å se på resultatet og for å høre om høstens planer. En flunkende, nymalt fasade er det mest synlige resultatet av prosjektet som har pågått i flere måneder. Fargevalget er godkjent av Romas riksantikvar, og instituttets direktør jubler. Vi er kjempefornøyde, og de har vært superflinke, de som har gjort det. Både entreprenøren og deres veldig, veldig dyktige håndverkere, og alle som har vært involvert, arkitekter, og både her i Italia og i Norge. Det er jo vår eier, altså Universitetet i Oslo, som står for dette prosjektet. Byggeprosjektet har gjort det nødvendig å stenge instituttet fra nyttår, og direktøren medgir at ventetiden har vært lang. Ja, det har vært jo ganske utfordrende. Vi har hatt, altså denne lille staben på instituttet har hatt hjemmekontor, og det har jo sine sider. Det vet alle etter covid at det kan være stusslig. Vi har vært husløse og har måttet ta stabsmøter på bar eller i parken eller sånn. Det var hyggelig det, men allikevel, vi er veldig glad for å kunne flytte inn igjen. Det gamle praktbygget på Gianicolo-høyden med utsikt over Roma er norsk eiendom, og det har gjennomgått en omfattende fornyelse. I en av etasjene er alt inventar nytt, nye kontorer for gjesteforskere, vakre gulv i tradisjonell italiensk design. Det er en type sånn mosaikkgulv som var veldig populært i Italia på tidlig 1900-tall. Men fortsatt produseres denne typen fliser. Så jeg er veldig fornøyd med det. Og ikke minst dette konferanserommet. Her har vi fått et nytt seminarrom som vi gleder oss til å ta i bruk. Det er blitt stort og lyst og fint, og ikke minst har vi fått et utrolig flott eikebord som er spesialbygget for dette rommet. Hei! Kristin Aavitsland kommer til møte med sine nyansatte forskere. Sammen går de nå inn i en hektisk høst med en lang rekke kurs, forelesninger, seminarer og konferanser. Norske arkeologer og historikere har en stolt tradisjon i den evige stat, med deltakelse i viktig forskning. Blant annet her i Forum Romanum og på Palatinhøyden. Nå følger unge forskere i deres fotspor. Ja, jeg er aktiv i en utgravning i den etruskiske byen Vulci, der vi jobber med en etruskisk helligdom fra 600-700-tallet før Kristus, som vi har stor forhåpning om at kan bidra med veldig mye informasjon om etruskerne og om romernes inntog på den italienske halvøy. Hva slags utbytte eller glede har Norge av aktiviteten her? Jeg får håpe at det er at Norge har stor glede og utbytte av dette. Det er jo en slags bro til et sted, altså Roma, som har vært sentrum i vår kultur i 2000 år. Så jeg tenker at det er veldig viktig å få nye generasjoner av studenter og unge forskere hit for å utforske den forbindelsen også Norge har til Roma. Er det særlig stort behov for det nå, når det ser ut som norsk offentlighet er veldig vendt mot
vest og i mindre grad mot det området som vi har våre sivilisatoriske røtter fra? Ja, det kan du si. At det er ofte i... Får man inntrykk av i norsk offentlighet at man glemmer litt at man faktisk er en del av Europa. Så sånn sett er det... eksistensen av dette instituttet er kanskje en påminnelse om det. For katolske NO, Arnt Stefansen, Roma.